Who is suicide? Die. Ouch. Oh, und hört auf, geht. Oh, man liegt da in einer. Triple kill. Kast noch Ammo. Kast noch Ammo. Kast noch Ammo. Ja, mit Ammo, Jessica, Ammo. Ammo, Jessica. Ammo. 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 Hei, skal dere se noe morsomt? Ja. Så følg med på meg nå. Nei, den der tingen din ørlagt. Ja, bare følg med på meg nå. Du kjører på deg selv. Wait for it, wait for it! Nei, vent til jeg har spånet da! Hahaha, det var noen som fikk en ammokast i huet. Erik fikk en ammokast i huet. Det er første for meg. Jeg har sett på noen for deg. Au! Takk for den, Lisa. Hvem har gjort hva til nivå da? Hva? Han er Christmas-missa, sa han. Åh, fy faen, er det mulig? Først er det, jeg er ikke den ene kommander, så er det ikke den andre. Jævla kommander, du drømte. Ja, det var jo vår kommander som drepte deg, så. Nei. Er det ikke den ene, så er det den andre. Det var mange rart. Dritt. Dust, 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 dust. Det er du, er det dust. You shall not pass! Sånn, ja. Takk for at du sprekte deg selv i filmmeter, så vi fikk komme forbi! Hva er det? Her! Å, så fint! Jeg lå jo til og med under en ting og gjennom. Jeg spånet 2 sekunder før den kom. Jeg drar på å se Mats i baki, og så sprengte jeg. Ja, men faen, ikke driv å se baki mitt, det er ikke rart du sprenger da. Spreng meg i øret. Nei, ikke gjør det, det er litt vondt. Nei, stell deg på kanten, skal jeg vise deg kult triks. Nei. Hei! Hei, du! Ditt av det med fly. Ah, nå er det ikke noe glad. Tina, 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 se nå. Se på den. Der var han. Nei! Jeg skal gjøre det! Hahaha! Jeg overlevde! Brukte blod i kokpiten her. Hva? Du letta med meg på. Jeg står oppe på rotoren. Yeah! I'm the rotor man! Hahaha! Du skal ta fikk! Nei, kan du få lov å komme og plukke meg opp igjen? Få den igjen, da. I'm on my way! Brand new helicopter! Jeg tar vekk alle disse stålippene, sånn at du ikke krasjer til dem. Nå er det bare fint eller annet, ja. Sånn. Mye lot her, da. Tom på C4, da. Ja, det. Du klarte å treffe 3, selv om jeg ikke tok det ut. Nei, unnskyld. Jeg burde jo helt klart tatt det ut. Ja, jeg er litt tatt. Kom og plukk meg. Skal du plukke så? Nei. Fina er det. Hei! Hei! Hva fuck er det dere driver med? Jeg hopper bok med helikopter.
Jeg skulle opp på taket, ikke i bygningen. Det bailet alle andre. Jeg skjønner godt. Hadde ikke vært at jeg vet hvem det er, så hadde jeg også bailet noe. Ok, skal du klar? Ja, jeg er klar! Slemme mann. Det er like dumt et hver gang nå. Hva er det du prøvde på der? Fy faen! Snarpa det. Du ser fire. Nei, hun sprengte meg med C4. Åja. Så gjorde jeg. Han vil sikkert bare sitte på i tanksen. Du får den aldri, for nå kjører jeg tanksen ut i elva. Fuck i tanksen min! Fuck you!